alright. You're ready for the night of your life. Stars will shine so bright. They say we're dancing the stress away. En liten hemmelighet. Ja, det er gøy. Vi har vært kattler, som du ser. Nå har vi to inni, så er vi litt røde igjen. Og i den vaffelen skal vi ha salt. Og jeg snakker ikke lite salt heller. Vi tar ganske mye, så de skal merke det. Og vi kan få et helvete, men det driter vi, for dette her skal dere få lov å se på. Nei. Du har saltet? Nei, det er ikke det. Du bare salt i den. Slapp av, det var bare i den.